For første gang arrangeres et surfe-EM I Skandinavia, og det startet på Borestranden på Jæren I dag. Kronprinsfamilien var til stede under åpningen. Ja, og som vi skal se I reportasjen, tronarvingen selv en habil surfer. Hallo, Trond, Inger, og hva du til å konkurrere I? Longboard. Du longboard her, ja. Ja, bra. Og hva konkurrerer du I? Dette en surfekronprins som vet hva han skal spørre om. I det han selv med å arrangere Skandinavias første surfe-EM, må såpass forventes. Nice to meet you. Hi. Og så må han selvsagt forvente å få spørsmål tilbake. What do you do? What do I do? Longboard or shortboard? Yeah, I'm sort of transition. I'm trying. I have this 20-year plan of transitioning into shortboard. Meaning Malibu. But it's taking a while. Vi spoler to helger tilbake til da kronprinsfamilien var på tur til Stad I Sogn og Fjordane. En familie av habile surfere. Betraktelig gråere på Borestranden på Jæren, uten at det gjorde noe. Surfing har blitt en lidenskap. Ja, jeg jo veldig glad I det jeg også, å dra ut I bølgene, men på et helt annet nivå enn de som står her borte. Men jeg synes det veldig morsomt og fin måte å være I naturen på.